Ja, det er Pia og jeg på vei til Skien, vi. Jeg skal holde foredrag om bobilturene mine. Her møter jeg 85 glade bobilfolk, vet du. Og jeg forteller om alle turene mine. Det har blitt ganske mange, siden 2015. Som var året da jeg reiste Norge rundt i 3 måneder. For noen opplevelser jeg har hatt. Vestlandet, Helgelandskysten, Hamarøy, Lofoten og mektige Finnmark. Og de siste 2 årene så har det vært fricamping for alle penger. Overalt rundt i Norge. Sommer som vinter. Hele året faktisk. Og da jeg fikk litiumbatterier for et par år siden, så var ladeangsten borte også. Og i foredraget mitt så snakker jeg også om turen jeg hadde i 2020, som er den reiseruta her. Mye trange veier på Vestlandet, og så havner jeg i Balestrand, og så blir jeg ringt opp fra reiseradioen. Altså, det er ikke en autorisert titel. Altså, det er ingen utdannelse bak titelen Bobilkonge. Men det, Per, man blir det ved å reise 3-4 måneder i året. 3-4 måneder i året? Og Per, du har jo en samboer hjemme, har du ikke det? Hei, hei. Jo, det har jeg, vet du. Men hvordan er det? Blir hun muggen, eller når du prioriterer bilen foran dama? Nei, faktisk ikke. Altså, jeg har vært på en lang tur, og så skal, er på vei hjem igjen, så kan hun ringe og si, ta deg noen dager ekstra, det vel, så du slipper Herlige damer, og vi pratet lenge. Og så tar jeg tilhørerne med på et sammendrag av mange av bobilturene mine. For noen turer det har blitt, både sommer og vinter. Her i Norge og rundt i Europa. Så bli med på en liten rundtur. Og etter den 5 minutter lange filmen så oppsummerer jeg med å snakke litt om mine favorittreisemål rundt i Europa. Og det blir en herlig kveld sammen med trivelige bobilfolk. Nå tenkte vi oss til Siljan og Sporevannet, etter et hett tips. Og nok en gang fører bobilen meg inn i trange veier og plasser der ingen skulle tro at noen kunne kjøre bobil. Men dette her elsker jo jeg. Og snart er vi fremme ved Sporevann. Og se her altså, idyllisk. Og siden det allerede står noen her, så kjører vi litt tilbake langs veien, og ned her. Se på det her, da. Der skal vi stå, vet du. Fin plass. Altså, og stille og rolig. Og her slår vi oss til ro noen timer. Draktfullt. Virkelig, se her. Og bare 30-40 meter unna oss er det et toalett, faktisk. Og her kan man stå og campe i 2 døgn. Nå er det på tide å kjøre videre. Pia har en avtale i kveld. Da reiser vi fra Sporevann mot Tønsberg. Og Pia skal på gangbad i Tønsberg i kveld. Hva gangbadet er? Sjekk et av mine tidligere reisebrev fra Norges eldste by. Og som vanlig, vi vet ingenting om hva som møter oss. Ok, det her er midt i sentrum, som vi pleier. Og der nede er det noen telt. Og så viser det seg at det er båtmesse i Tønsberg, akkurat denne lørdagen. Og det er yrende folkeliv. Så da bare rusler vi rundt og koser oss og tar inn den deilige atmosfæren. Og det er så utrolig godt at sånne arrangementer kan gjennomføres igjen. Og vi treffer så hyggelige folk. Bobilfolk også. Liv i Tønsberg, altså. Fantastisk. Og så trekker vi oss litt tilbake til hjemmets lune Arne, før vi rusler ut for å kjenne litt på lørdagsstemningen i byen i kveld. Og stemning skal det bli også utover kvelden. Herlig å se at folk koser seg. Om det blir en god morgen. Og så det siste stopp på denne turen. Nå skal den tur til Hokksund og kjøre drone. Og turen går via Eidsfoss. Og her, vet du, her har vi stoppet mange ganger tidligere. Men nå skal vi til mobile sentrum i Hokksund. Og det siste på denne turen blir en flytur over min kjære bobilforhandler. Men snart er jeg på tur igjen. Følg med.